Ja, snakk om aldring. Aldring er høyt oppe på den politiske dagsordenen. Det gjelder i Norge, og det gjelder også over hele verden. Og det er ikke så veldig vanskelig å forstå hvorfor det, fordi vi blir langt flere eldre, og det blir veldig dyrt hvis ikke vi holder oss friske og bor hjemme så lenge vi kan. Og det betyr at de fleste holder seg friske, men veldig mange av oss også vil få aldersrelaterte sykdommer, vi vil få problemer, syns- og hørselnedsettelse, demens og vansker med å bevege seg. Og det gjelder selvfølgelig også personer med utviklingshemming. De blir eldre nå, akkurat som vi blir eldre, selv om vi skal se at de fortsatt ikke blir like gamle som det vi gjør. Og så har jeg lyst til å nevne at regjeringen har trukket i gang reformen Leve hele livet. Kanskje noen av dere har fått med dere det? Hvis dere ikke får det, så kan dere lese mer når jeg legger ut PowerPoint-presentasjonen på nettet med lenke dit. Og jeg tenkte, ja, nå skal vi se hva de sier om det å bli eldre. Og den skal dreie seg om fire grunnleggende forhold, denne reformen. Mat, har vi akkurat hørt om. Aktivitet og fellesskap, har vi akkurat hørt om. Helsehjelp, har vi akkurat hørt om. Og sammenheng i tjenestene. Og da må jeg komme med et hjertesukk. Altså, er ikke det det hele livet handler om for den gruppa vi er her for? Personer med utviklingshemming. Hvorfor er det ikke noen som lager en satsing på dem, på de samme områdene som vi friske eldre skal sørge for at funker og ordner seg, så vi ikke blir syke? Jeg syns det er et tankekors. Og jeg syns det viser igjen at personer med utviklingshemming i dette tilfellet, de står heller ikke noe særlig på den norske politiske dagsordenen. Skal si jeg kommer til å bruke alt vesentlig uttrykket personer med utviklingshemming. Diagnostisk betegnelse er psykisk utviklingshemming, men jeg bruker den som PT, er politisk korrekt utviklingshemming. Og så finner dere i artiklene, så brukes begrepet intellectual disability, forkortet ID eller ID, eller intellectual and developmental disability, som er forkortet IDD. Det er den samme gruppa. Det som er planen min for de 45 minuttene, er å gi et slags oversikt, altså et oversiktsbilde, og få frem noen områder som det er viktig å ha oppmerksomheten retta mot når personer blir eldre. Øke bevisstheten deres, øke bevisstgjøringen rundt denne problematikken, og gjøre at dere får lyst til å reflektere rundt det der hjemme hvor dere nå arbeider. Vi vet fortsatt ganske lite. De fleste som har snakket, har vært inne på det, men vi vet mer enn før. Men det er ikke så veldig mange entydige svar å finne. Så jeg ønsker jo at det skal være en kultur på de ulike arbeidsplassene for å undre seg i fellesskap. Her har vi en beboer. Nå skjer det noe et eller annet her. Hva er dette? Istedenfor å tro at det henger sikkert sammen med diagnosen eller noe annet. Og det er et nytt begrep som heter personsentrert tilnærming, som jeg vet aldring og helse bruker. Og det vil jo si at du setter personen i fokus. Det er ikke mer spennende enn det. Jeg kommer også til å ta med noe om hvor dere finner mer kunnskap. Og vi er veldig heldige i Norge som har hatt aldring og helses kompetansesenter. Og det har vi hatt i 20 år. De har 20-årsjubileum i august. Og det gjør at vi på dette området er, tror jeg, foran Sverige. Og også håper jeg dere finner litt inspirasjon, da. For det jeg håper at dere skal gjøre når dere kommer hjem og finner disse lenkene, er også klikke på dem og se, ja, er det noe her vi ikke vet? Er det noe vi ikke kan? Er det noe vi kan ha nytte av? Ja, det er det. Eller nei, vet du hva, det er det ikke. Passer ikke til vår beboer, eller hva det måtte være. Men så tenker jeg, det er ikke sikkert dere bare jobber med personer med Williams syndrom. Dere jobber jo kanskje med noen andre med utviklingshemming også. Og poenget er jo at de må få et godt voksenliv og en god alderdom. Og da er det to kulturelle innslag i starten. Først så skal jeg lese et dikt som ble skrevet i Sverige for ca. 30 år siden av en som heter Ulla Tideström. Og det diktet heter MBL med store bokstaver, og jeg aner ikke hva det står for. Men dere skjønner innholdet. 30 år siden. Om jag fikk bestemma, då skulle jag kissa när jag behövde. Eta när jag var hungrig, sova när jag var trött. Være vaken når ja kjente meg pigg. Lysna på bandspelare når ja lengta det etter musik. Sitta ute i rullestolen når det inte var så kaldt og inte så lenge. Etta spagetti oftere. Byta ut fåniga tavlan vid min seng. En katt i ballettkleder. Fånigt, va? Jag skulle ha lite högre under huvudet. Inte kliga strømpbyxorna. Inte dricka gula saften. Inte lägga mig så tidigt. Titta på TV på kvelden, ha en kamerat i rummet. Men personalen gjør som det står på skjemaet. Før
først om den rinnan vet vad jag vill. Och så är vi kommit 30 år fram i tid och då blir detta sagt på en litet annan måte. Och jag må bedre följa med på en engelsk undertext. Jag ska visa halvannat minut inslag från YouTube. Och den texten kommer ganska fort, den är väldigt enkel att få med sig, men den är på engelsk. Och det som då ska visas, då ska vi se om vi får detta att virka. Som kanske. Detta är Pertikurikan Nimi Pavet. Kanske någon av er känner dem igen. De uppträdde i Grand Prix för någon få år sedan från Finland. Och de av er som kan finsk, dere vill skönna texten, men jag räknar med att kanske många inte kan det. Så dere må se på den engelske undertexten, for teksten her er av absolutt vesentlig betydning. Men som vi ser her, godt voksne mennesker vil jeg kalle denne gruppa. Det er, synes jeg, overraskende mange likheter mellom det diktet og det de faktisk forteller på denne videoen. Nå skal ikke jeg si at dette er sånn som alle i Finland har det, eller alle eldre med utviklingshemming i Finland, men det er en grunn til at det er akkurat dette som er tema i den sangen, det er jeg helt sikker på. Så det tenkte jeg, kan vi ha med oss litt videre? Hva er det det handler om i hverdagen? Jeg skal starte med å si litt om hva en som heter Colleen, som er fra Sverige, har funnet ut om aldring. Hun har snakket med personer med utviklingshemming av lettere til moderat grad i en kvalitativ studie. De bor i det som jeg antar er noenlunde det samme som det vi kaller bofellesskap. Og det er klart det er en kvalitativ studie, det er ikke sånn at det på samme måte som store studier kan overføres, men det gir noen sånn perspektiver på hva personer med utviklingshemming selv tenker om det å bli eldre. Og de opplever at kroppslige funksjoner og endringer, at det virker begrensende, at de får mer behov for fysisk hjelp, og de får mer behov for sosial støtte. Det har vi faktisk hørt om tidligere her også, at det har vært et tema både når Simen har snakket om vedtak og i annen sammenheng. De sier også at aldring gir dem en mulighet til å bli sånn som andre som trenger hjelp og orker mindre, og at de har hatt tidligere erfaringer med at de har skilt seg ut. Nå som de blir eldre, ja, så de trenger mer hjelp, men det gjør også andre eldre. Og så sier de at det, kanskje er det lettere for oss å ta imot hjelp, fordi vi har vært vant til det gjennom et helt liv. De sier også noe om at det gir en økt mulighet for aktivitet og deltakelse, og har et positivt syn på det å bli eldre. De kan mer, og de tør mer. Det som viser seg i den samme undersøkelsen, det er en doktorgrad som ligger til grunn for dette her, det er at aldring står ikke noe særlig på dagsorden blant ansatte i disse bofellesskapene. Det blir ikke snakket om med beboerne. Og det som hun finner er at ansatte har mye fokus på disse fysiske endringene som har en direkte påvirkning på hva de må gjøre og hva de må jobbe med i hverdagen. Og at de legger til grunn en ganske utstrakt medisinsk forståelse av funksjonshemming i motsetning til det som man kanskje tenker på mer en samfunnsmessig forståelse.
Og hun finner ut at det samme som jeg synes vi savner her, at tema utviklingshemming og aldring, det må mer på dagsorden i nasjonale policydokumenter. At det er en forskjell på dette som de er opptatt av i regjeringens satsing, det å bli eldre og prøve å unngå å få nedsatt funksjonsevne, og det faktisk å ha levd med en funksjonsnedsettelse gjennom et helt liv, den være seg fysisk eller en utviklingshemming, så er det noe annet å bli eldre med det. Du har andre forutsetninger. To andre svenske har laget en litteraturstudie med basis i sosialt arbeid, og ikke i medisin. Det er jo mye som er med basis i medisin, men den er med basis i sosialt arbeid, og der sier de at definisjonen på aldring kaller de tap av funksjonsevne, faktisk. Og vi vet lite om hva aldring hos funksjonshemmede innebærer. Noe vil være utslag av den grunntilstanden som finnes ved en rekke ulike syndromer. Så kommer det kanskje senere i livet. Og før så så han det ikke, fordi de ble ikke så gamle at de rakk å få det. Og så er det mange konsekvenser av å ha levd med tilstanden. Nå har vi hørt i dag om dette med elastinmangel, knyttet til Williams syndrom spesielt, og det å ikke, og det har levd med det et helt liv, kanskje opp i 40, 50, 60, og vel så det år, det påvirker deg på en annen måte enn om du ikke hadde hatt akkurat det problemet. Hva er resultater av medisinbruk gjennom et langt liv? Annen behandling? Men hva er samfunnsutviklingen, oppvekstvilkår og skolegang, levestandard, tjenestetilbud og tilgang på ressurser? Og hva er det som er tidstypisk og generasjonsavhengig? Hvordan vil det være å bli eldre for de barna som blir født med Williams syndrom i dag? Det er et veldig viktig perspektiv i dette her. Når er det aldringen begynner? Det vet vi ikke. Hvordan arter livsløpet seg for den enkelte? Ja, det er mange faktorer som virker inn på det. Hva kan forebygges? Hva kan utsettes? Hva er best mulig til rettelegging? Og hvilke ønsker har den personen som selv har denne diagnosen for livet som eldre? Jeg kommer ikke til å svare på alle de spørsmålene, men dette er noe med å ta med seg og reflektere rundt ut fra den beboeren og den personen som dere forholder dere til. Det neste bildet skulle altså da startet med noen tall om forekomst av utviklingshemming. Og jeg prøvde meg med den ene prosenten og andre prosenten og internasjonalt og det ene med den andre med det tredje. Og det er så mye prosenter og tall som verserer der ute, så jeg slettet hele det bildet. Det jeg har lyst til å si er at i tilknytning til den NOU-en som nettopp har kommet, som heter På lik linje, dere vet kanskje at det ble satt inn et rettighetsutvalg som skulle se på rettighetene til personer med utviklingshemming. Det var mye kritikk rundt det, men de avga nå en NOU i begynnelsen av dette året her, mars eller noe sånt, som het På lik linje, 8 løft for personer med utviklingshemming. Og der opererte de med også forskjellige tall, men de sa blant annet at det er 75 000 som har en utviklingshemming, og vi kjenner i grunn bare til hvor 25 000 av dem befinner seg hen. Altså så skrev de en kort artikkel, hvor er de andre 50 000? Og det er kanskje personer med lettere grad som aldri kommer i kontakt med tjenesteapparatet, men disse tallene må vi ta med en klype salt. Det eneste som jeg har lyst til å si er at en helt ny finsk undersøkelse fra 2016, den fant at det var dobbelt så mange over 65 år med utviklingshemming i Finland enn det de hadde trodd at det var fra før. De trodde at det var en forekomst på rundt 0,4%, og så viser det seg at de fant da plutselig 0,75%. Men de tallene, de er for dårlige. Jeg vet ikke hvordan vi skal få det til, for det er ikke noe registreringsplikt, heldigvis, fordi du har en utviklingshemming, men vi kan lite, og det er vanskeligere å legge til rette når du ikke aner hvor mange mennesker vi faktisk snakker om. Det er noen tall jeg har lyst til å ta med fra norske kommuner, som er en undersøkelse fra Vesterberg fra 2013. Og det er faktisk bare 8% av kommunene i Norge, altså det er veldig få av 428 kommuner, som har en politisk vedtatt plan for eldre med utviklingshemming. Og kanskje er ikke det så rart når ikke det finnes, jeg vil si nesten spor av den gruppa, i andre nasjonale offentlige dokumenter. Det er jo ikke til inspirasjon for kommunene at du finner dem nesten ikke i Demensplan 2020. Aldring og helse jobbet veldig hardt for i det hele tatt å få dem nevnt. Du finner dem lite knyttet til folkehelse, lite knyttet til primærhelse. Så kommunene har ikke så veldig mye sted å hente inspirasjon til å sette det på dagsordenen heller, til deres unnskyldning. Så jeg har tatt med et annet tall, at i cirka en fjerdedel av norske kommuner, det vil si over 100 kommuner, kanskje opp mot 110 kommuner,
så vet de ikke om det finnes personer med utviklingshemming som har en demenssykdom eller som har kreft. Og da er det jo heller ikke så veldig godt å tilpasse tjenestene. Altså, ikke sant? Hadde det vært noen få prosent, men en fjerdedel, jeg synes det er ganske mye. Så et par tall til fra kommunene. Også en fjerdedel mangler oversikt over om eldre med utviklingshemming har en tilfredsstillende boform. Og det være seg om de bor i bofellesskap eller egne leiligheter, som de aller fleste gjør, ca. 95% bor i bofellesskap eller leiligheter. Og så bor noen få i sykehjem, og så bor noen få hjemme. Men de vet ikke om dette passer. Og det er faktisk bare da en femtedel, altså 20% av bofellesskapene og sykehjemmene, som er tilrettelagt for eldre med utviklingshemming. Og det selv om det er en ganske sterk politisk føring, så vidt jeg har forstått det, både fra nettsiden til Aldring og helse, og også ellers som jeg plukket opp, at flytting skal være siste utvei. Det å flytte på en eldre person som er utviklingshemming og har vært det, det gjør en ikke hvis en ikke må. Så det betyr at her må kommunene kanskje ruste seg opp litt og legge bedre til rette. Det er en sterk politisk føring i Norge om deltakelse som gjelder personer med nedsatt funksjonsevne. På Frambu så vil vi hevde at helse er en forutsetning for deltakelse. Og helse har ikke noe å være med frisk å gjøre eller å være syk å gjøre. Men jeg synes det er riktig, og jeg liker veldig godt å bruke definisjonen til Peter Hjort, som var en gammel samfunnsmedisiner. Han er død nå. Han sier helse er evne og overskudd til å klare hverdagens krav. Og det er det det handler om. Vi må klare å lage til dette hverdagslivet, sånn at folk har helsa. Altså dette gamle begrepet leve og ha helsa, synes jeg det er veldig mye godt i. Og jeg skal si litt senere noe om dette med kognitiv overbelastning. Og jeg tror at det å ha overskudd vil kanskje være det motsatte. Det at man ikke opplever en kognitiv overbelastning, men man har faktisk noe overskudd i sin egen hverdag. De svenskene Felt og Kranz som lagde denne litteraturgjennomgangen, de fant at hvis du sammenligner yngre med utviklingshemming og eldre med utviklingshemming, så er det lavere sannsynlighet for at eldre, og da tenker ikke de på pensjonister i 70-80-årene, men at eldre deltar i både arbeidsliv, dagaktivitet og i meningsfulle fritidsaktiviteter. Så her skjer det noe på veien fra du er litt yngre til du blir litt eldre. Og det er jo ikke akkurat overensstemmelse da med denne satsingen til regjeringen om at du skal leve hele livet. Du skal faktisk leve hele livet også med en utviklingshemming. De sier også noe om at det er sannsynlig at personer med utviklingshemming opplever brutte relasjoner og minsket vennskapelig kontakt ved pensjonering fra arbeidsvirksomhet og dagsenter, og eventuelt også ved flytting. Og det er et punkt for alle når vi skal gå av med pensjon. Men det er lettere for oss enn det er for de som har store deler kanskje av sitt sosiale miljø knyttet til en arbeidsplass. Det er en veldig stor omveltning i deres liv. Og fordelene med å være i arbeidslivet, de er åpenbare for oss, men de er også mange fordeler for de som har en utviklingshemming. Og vi har hørt litt om det. Det er en positiv stimulans, fordi du kan være med å produsere noe, hvis det da er tilpasset. Du er en bidragsyter, du er ikke bare en mottaker. Arbeidsfellesskapet gir en veldig god sosial tilhørighet, og du får mye gratis, ikke sant? Faste rutiner i hverdagen, noe å stå opp til, viktig for alle. Og kanskje hvis du har litt småplager, så får ikke de så mye oppmerksomhet når du vet at du skal komme deg opp og du skal gå på jobben, for der møter du Per og Hans og Kari. Du får litt lønn, ikke veldig mye å skryte av innenfor VTA-bedriftene, men dog. Og så gir det en mulighet for dette med livslang læring. Og det med å lære noe gjennom livet, det er ikke viktig, nei, det er viktig ikke bare for oss, men det er også viktig for personer med utviklingshemming. Lære noe nytt. Og så er spørsmålet, skal jeg slutte eller skal jeg ikke slutte? Skal jeg gå med pensjon, og når skal jeg eventuelt gjøre det? Det er ikke så lett å overføre det du får gratis på en arbeidsplass til et konstruert ekstra aktivitet. Dagsenter kan være en god overgang for mange, men det er likevel noe annet. Sånn at det er viktig å fylle dette tomrommet med noe, så man ikke havner i apati og sosial isolasjon. Det vil jo være forskjeller her. Noen vil gjerne komme tilbake til jobben, de vil gå på besøk, de vil snakke med sine tidligere kollegaer. Mens noen er kanskje veldig fornøyd med å slutte, de er slitne, og nå skal de nyte sitt otium, og de skal være pensjonister.
Og det må en finne ut for hver og en. Og dette er en veldig god modell, den som Aldring og helse har laget. Det er en god brosjyre, og det er et godt og velutviklet skjema for å ta en samtale med den det gjelder om det med pensjonering. Skjemaet er laget knyttet til arbeidsplass. Nå husker jeg plutselig ikke om det var arbeidsplass eller der hvor de bor. Uansett, det kan helt sikkert være et godt grunnlag for en samtale begge steder. Jeg tror det er knyttet til arbeidsplassen. Men det å kjenne til at dette finnes, altså vi må ha noen hjelpemidler, vi må ha som slipper å ta sånne samtaler som ikke riktig kanskje vet hvor den skal begynne og hva du skal begrunne, men her er det laget en brosjyre, og det er laget et skjema som gjør at det er lettere å sette seg ned og ta det opp, sånn at ikke det går for langt, og så blir det bare til noe som ikke er ønsket av hverken den ene eller den andre. Noen vil jo kanskje også skjele til at de har foreldre som går av med pensjon. Noen har kanskje andre som bor der hvor de bor, eller naboer som har gått av med pensjon, og de ser hvordan de har det på godt og vondt. Så her gjelder det å være litt kreative. Sette sammen et godt, nytt ukeprogram og bruke denne hjelpen fra Aldring og helse. Og som sagt, hvis dere klikker på de lenkene når det blir lagt ut på Frambus nettside, så kommer dere rett til både brosjyre og til skjema. Og så er det dette med kognitiv overbelastning. Jeg kan ikke mye om det begrepet. Vi har hatt Elisabeth Wigård, en av disse to forfatterne her, til å snakke om dette på Frambu, både på tidligere kurs om aldring og på andre kurs. Hun og Bakken har også skrevet en bok, som det kommer til å ligge en lenke til der, pluss en artikkel som ligger på SORs nettside. Men dette handler om at hjernen blir veldig sliten. Det kan vår hjerne bli også, man kommer til seg selv igjen som regel. Men for personer med utviklingshemming som blir eldre, så trenger de hjelp til å rydde plass i hjernen, sier disse her. De kan ha for mange oppgaver, de kan være for vanskelige oppgaver. Symptomene som viser seg kan være ganske diffuse, men den opplever, sånn som ble nevnt her tidligere, at personen endrer seg. Simen var inne på det. Personen endrer seg på noe vis. Hva er det dette er? Det må vi finne ut av. Vi må ikke tro hva det er. Vi må finne ut av det. Det kan være irritabilitet, det kan være manglende energi, det kan være redusert stemningsleie, uro, sinne og frustrasjon, vegring, funksjonsfall, balanse mellom for mye og for lite aktivitet. Og for Williams syndrom så kan det også handle om problemer med sanseintegrasjon. Det har Anne-Grethe snakket om noe senere i dag. Det jeg lurer på er om kanskje, det er jo en ren spekulasjon, men kan personer med Williams syndrom være noe mer utsatt fordi vi har en tendens, og det har vi også hørt om i løpet av hele dagen, til å overvurdere dem. Ikke sant? De er verbale, vi tror kanskje at dette går bra, vi har forventninger. Det vet jeg ikke, men det kan jo tenke litt på og finne ut av, men det må rydde plass i hjernen, finne ut av vanskelighetene. Er det tilstrekkelig forutsigbarhet, oversikt og kontroll i dag, eller trenger de enda mer oversikt og kontroll? Og det er omgivelsene som må tilpasse seg, det er ikke personen først og fremst. Se an dagsformen. Er det en god dag? Er det en dårlig dag? Tilpasse det til personen. Og så har Elisabeth Wigård snakket mye om noe som jeg har blitt veldig opptatt av, som jeg ikke har tenkt på før hun snakket om det. Dette med mye og lite hjelp, dette med selvstendighetsidealet. Og det motsatte, avhengighet. Vi skal ikke være avhengig av noen. Men hun var veldig opptatt av, mange ganger kan det være veldig riktig å gi personer hjelp med noe de kan. Fordi det er så mye hos oss som er automatisert. Vi gjør veldig mange ting, fordi at det bare gjør vi. Mens mange personer med utviklingshemming har ikke den samme graden av automatisering, så de bruker veldig mye krefter på hver enkelt operasjon. Så da er det kanskje riktig å hjelpe til, selv om du vet at ja, dette kan du jo. Eller du kunne det faktisk i går, hvorfor skal jeg hjelpe deg i dag? Jo, kanskje du skal hjelpe til i dag, fordi dagsformen faktisk er annerledes. Så jeg vil anbefale dere veldig sterkt å sette dere inn i hva dette med kognitiv overbelastning handler om. Jeg tror veldig på at det er viktig for denne gruppa, og det finnes skrevet både denne boka som handler om utviklingshemmede i hverdagslivet, og denne kortfattet og gode, lettfattelige artiklen som ligger på SORs nettside. Frambu har mange kjente syndromer hvor vi har utviklingshemming, eller ikke vi har utviklingshemming, men de har utviklingshemming. Dere kjenner sikkert igjen noen av disse her. I tillegg så har jo Frambu ganske mange store grupper utviklingshemming uten kjente årsak, svært sjelden kromosomavvik, X-bundet resessiv tilstand, mindre kjente diagnoser, og diagnoser hvor kanskje bare noen har en utviklingshemming.
Og så er det Williams syndrom. Og de sjeldne diagnosene, de er medfødte, og de er arvelige, og det er stor grad av forskjellighet innenfor disse diagnosene. Det er påvist i økende grad en sammenheng mellom det som kalles genotype og fenotype, og det betyr at, dette er ikke mitt sterke felt, men det betyr at man kan se noe, altså sitter Ingunn der, så det der, hun er helt sånn superkompetansen på det. Men genotype handler om hvor denne delesjonen i dette tilfellet, eller hvor feilene knyttet til kromosomene befinner seg hen, om de er direkte relatert til noe fysisk eller psykisk eller en plage. Dette finner vi mer ut av etter hvert. Det som skjer er at diagnose uavhengig sykdommer, det oppdages sent. Det oppdages alt for sent ofte. Og Marianne var inne på det også, at det er redusert mulighet for dokumentasjon gjennom forskning, og det rammer på utvikling av både behandling og medisiner ellers. Og det betyr at det er veldig viktig å få satt en nøyaktig diagnose. Og Frambu skrev i sitt svar, høringssvar, knyttet til denne på lik linje, den om rettighetsutvalget, så skrev vi at vi syns det er viktig at barn blir diagnostisert så fort det er mulig, men det bør kanskje også rettes en innsats, og derfor så sier jeg det i dag mot dere som sitter der ute og dere som sitter her. Har dere personer som har en uspesifisert utviklingshemming i deres midte? Hvorfor ikke forsøke å se om det går an å finne en diagnose? Det blir mer viktig, og behandling starter med diagnostisering. Det er en grunn, en liten oppfordring fra Frambu. Det som ikke står på denne lista her er Downs syndrom. Den er foreløpig ikke sjelden, men det er all grunn til å tro at det kommer den til å bli. I Danmark fødes det så ikke barn med Downs syndrom lenger. Så vi kommer nok til å komme dit hen i Norge også. Men det som er veldig viktig er at Downs syndrom, de har ganske mange særtrekk. Det er mye spesielt med dem. Samtidig så er det ofte dem det er blitt forsket på. Og det betyr at det kan være litt skjevhet i funn, i artikler, og det man er oppmerksom på. Så det er veldig viktig å se etter når dere leser en artikkel av hvem er som er undersøkt her. Er det bare folk med Downs syndrom, eller er det en stor andel med Downs syndrom? For det vil faktisk kunne påvirke resultatet. Og det er sånn at mye av den kunnskapen som er knyttet til Downs syndrom, den kan ikke overføres til andre diagnoser. Så det er viktig å ha med seg på veien. Ikke mye å finne om aldring og Williams syndrom. Dette er fra 2013, og et nytt søk har ikke gitt meg noe særlig mer. Men Dykens og Koppus, som har skrevet noen samleartikler knyttet til sjeldne syndromer, de mener at tidligere eller raskere aldring, der medisinske alderskomplikasjoner startet tidligere, kan du se ved Williams syndrom. De antar noe lavere forventet levealder. Noen får tidlig et hukommelsesproblem, og det kan handle om langtidshukommelsen, mens tidlig demens er observert hos svært få. Så det er ikke noe som behøver å tenke på i første omgang for den gruppa, i motsetning til Downs syndrom, hvor det er en stor problematikk som er knyttet til diagnosen. De sier også at mye av det samme som vi har hørt om knyttet til voksne, men dette handler også om dette med aldersrelatert sykdom, som kanskje starter noe tidligere for denne gruppa. Hjerte- og karsykdommer og høyt blodtrykk, endokrinologisk sykdom og nyresykdom, hørselsvansker, forverring av angst og fobier, diabetes, leddkontrakturer, fordøyelsesproblemer, tidlig grå tår, hudforandringer, og at hjerte-karsykdom er vanligste dødsårsak. Så det må man også ha med seg, men det står i grunn ikke så veldig mye mer enn disse overskriftene. Så det som jeg har funnet som er nytt, og som jeg nylig fant, for det fant jeg ikke i første søkerunde, det er ikke så lett å finne noe alltid heller, det er et doktorgradsarbeid om kognitive funksjoner hos eldre med Williams syndrom, hvor de sier at dette med å vurdere dagliglivets utfordringer for å sette inn tiltak og støtte er veldig viktig. Den tror jeg det kan være verdt å ta en nærmere titt på, og det kommer til å ligge en lenke også til den. Husker jeg plutselig ikke hvilket land den er skrevet fra, men det er fra Vesteuropa et sted. Fordi dette med kognitiv kapasitet, det henger jo også litt sammen med det med kognitiv overbelastning. Så det å få satt seg inn i dette og kunne dette godt, og vite om det hvis det er noe som er, kan tilrettelegges for eller være økt oppmerksomhet mot, så er det i hvert fall en mulighet å få det med seg. Så er det sånn at personer med utviklingshemming, de lever lenger før enn før generelt, men de lever 10-20 år kortere enn befolkningen. Og den forkortede levealderen, den er ved de alvorligste gradene av utviklingshemming. Det er der hvor du har tilleggssykdommer, og det er der hvor du har genetiske syndromer. Og som Marianne nevnte, kjønn har betydning. Her er det viktig faktisk om du er mann eller kvinne.
Og denne viser at det er ved synkende levealder er ved økende alvorlighetsgrad av utviklingshemming. Og det er ganske store forskjeller fra 60 til 44 i snittalder, og fra 68 til 46 ved alvorlig til dyp grad av utviklingshemming. Tallene kan dere jo se litt på, men de indikerer at her er det noe. Og så er dette en oversikt som viser hva er det personer med nedsatt funksjonsevne, utviklingshemming i dette tilfellet, hva er det de dør av? Og hva dør den vanlige befolkningen av? Og mange med utviklingshemming dør av hjerte- og karsykdommer. De dør også av kreft, men prosentvis er det flere i den alminnelige befolkningen som dør av kreft. De dør av sykdommer knyttet til nervesystemet, til luftveissystemet, og også da dette med kromosomavvik og medfødte tilstander. Det er liksom hovedårsakene til at de dør. Når det gjelder den vanlige befolkningen, så er det hjerte-karsykdommer og kreft som ligger på topp der også. Ikke noe særlig knyttet til nervesystemet, og omtrent det samme knyttet til luftveisinfeksjoner. Noe er likt, og noe er forskjellig. Dette er fra England. Så er det flere som har undersøkt hva folk dør av med utviklingshemming de senere tid, og i Lancet så er det en som heter Glover som har funnet at jo, det er flere med utviklingshemming som dør av hjerneblødning og betennelse i blodårene knyttet til åreknuter, blodpropp i lungekretsløpet. En annen har funnet og fått bekreftet at epilepsi medfører fare, økt dødelighet. Det er et økende antall publikasjoner som går på dette med svelgevansker, sette ting i halsen og rett og slett dø av kvelning. Det skal man også følge litt med på for eldre utviklingshemmede. Og så, noe av det aller siste jeg leste, det var fra noe som heter European Association of Urology, og de har undersøkt noen som ikke så ofte blir undersøkt, og det er personer med lærevansker, som er noe annet enn utviklingshemming definert i England. Og da har de funnet ut at menn med lærevansker har 4 ganger større sannsynlighet for å dø av testikkelkreft enn den generelle befolkningen. Og det er den første undersøkelsen, sier de, jeg vet ikke om det er riktig, men de sier det som er gjort om kreftdødsfall knyttet til det å ha lærevansker. Og det er kanskje denne gruppa med mild grad av utviklingshemming, ikke sant? Som vi vet lite om. Og de prøver å undersøke om det kan gjelde andre kreftformer også. Så det er kanskje rett og slett noe nytt å lære seg her. Så er det en annen undersøkelse av den samme Glover som viser forskjellen på den vanlige befolkningen og personer med utviklingshemming når det gjelder dette med sykdommer som det er mulig å behandle, mulig å forhindre å behandle, mulig å forhindre, og som ikke er til å unngå. Og om ikke dere ser detaljene, så ser dere på søylene at der hvor det er mørkegrått, så er det sykdommer det er mulig å behandle. Og for de som har, det er langt flere personer med utviklingshemming som dør av slike sykdommer. Det samme gjelder forebygging, og det samme gjelder kombinasjonen. Og det er et alvorlig varsko, synes jeg, om at her må man ta helsa på alvor på en helt annen måte enn det vi har tenkt på. Det å vite at du faktisk kan behandle noen for å bli friske, eller sørge for at de ikke blir syke, det er viktig. Så det må rettes en økt oppmerksomhet basert på disse nye funnene. Den er fra 2017. Den har Marianne vist, og dette er for å ta med de tapte leveårene, at kvinner taper 20 leveår, mens menn taper 13 pluss leveår, hvis du sammenligner personen med utviklingshemming med den alminnelige befolkningen. Den økte livslengden kommer jo av medisinske fremskritt, og den økte genetiske kunnskapen som man var inne om, den gjør at det er viktig å få satt den diagnosen. Det finnes faktisk i dag årsaksrettet behandling for ca. 80 ulike metabolske sykdommer som gir utviklingshemming. Og den mest kjente eksempelen på metabolsk sykdom er jo PKU, altså følgingssykdom, ikke sant, som det screenes for. Og går du på diett hele livet, så får du ikke noen utviklingshemming. Og det finnes et eget nettsted som jeg skal se om jeg kan få satt inn i det vedlegget som kommer til denne PowerPointen, hvor den kan finne hvilke 80 sykdommer dette er. Og der gjelder det å komme i gang tidlig, så det er kanskje mest aktuelt for barn, men det er viktig å kjenne til det. Men uansett så er det tilbake. Prøv å få stilt diagnose. Vurder sammen med personen, vurder sammen med familien. Bør vi finne ut hva dette er, og ikke tenke på denne generelle utviklingshemmingen. Forbedret helsetjeneste. Ja, det er nok en forbedret helsetjeneste. Men erfaringer i vårt eget land, i Norge,
Det viser at det ikke et likeverdig helsetilbud til personer med utviklingshemming sammenlignet med andre. Det ikke tilpassede helse- og omsorgstjenester i tilstrekkelig grad. Og det jo sånn at personene med utviklingshemming har problemer med selv å beskrive hvordan helsa deres så vi må følge med på det på en annen måte. Det krever årvåkenhet fra dere som rundt. Først og fremst dere som jobber der hvor de bor, men også fra ansatte og også fra pårørende, og historiske kunnskapen til pårørende blir veldig viktig. Det mangel på personell i spesialisthelsetjenesten, så det ikke alltid like god oppfølging fra voksenhabiliteringstjenesten. Det foreslått å øke antall ansatte der, og det hilser vi veldig velkommen på Frambu. Og så har Statens helsetilsyn i 2016 gjennomført en veldig stor undersøkelse i 80 norske kommuner, hvor de har sett på tjenestene til voksne personer med utviklingshemming. Det var dårlige resultater. Cirka halvparten av kommunene så viser det seg at det feil relatert til helseoppfølging og legemiddelhåndtering, og det også avdekket for et flertall av kommunene at tjenestetilbudet ikke tilstrekkelig. Veldig skuffende lesning, vil jeg si, som har jobbet med dette nå i over 20 år. Jeg venter veldig på den samlerapporten som skal komme. Så kan jo tenke litt på det. Hva skjer hvis det blir enda større bofellesskap, enda flere mennesker på samme sted, eller at den organiserer mindre bofellesskap som om det var institusjoner? Ligger det forbedret helsetjeneste i det? Det ikke sikkert. Marianne snakket om ernæring. Nedbygging av institusjoner og økt samfunnsdeltagelse har altså trukket helsa i riktig retning, men vi på vei i motsatt retning. De veldig opptatt av det i denne på lik linje. Det bekymringsfullt at det blir store bofellesskap, og det bekymringsfullt at en del av tilbudene ligner mer på institusjoner enn det gjør på alminnelig liv. Det økt forekomst, finner Koppus igjen, av aldersrelaterte sykdommer hos personer med utviklingshemming. Lav stoffskifte, overvekt, epilepsi, sansetap, atferdsvansker, mentale helseproblemer, demens og skjørhet, frailty på engelsk. Så vet den ikke om da den økte levealderen vil føre til en forsinket start for aldersavhengig sykdom og økning livskvalitet, eller om det ikke vil gjøre det. Det det ikke noe informasjon om, rett og slett. Så det en som heter Cooper som har gjort en stor befolkningsundersøkelse i Skottland. Og der finner de altså noe som det Marianne også var inne på, en komorbiditet, altså dette med samsykdommer, at det det samme omfanget på det hos personer med utviklingshemming i 20-25-årsalderen, som det du finner i den generelle befolkningen, som dobbelt så gamle, rundt 50-54 år. For så vidt også relativt nedslående. Dette med medisinering skal jeg ikke gå mye inn på, men den skal være varsom med medisinering knyttet til adferd og psykisk helse. Det høyere risiko for bivirkninger ved høyere alder. Det lav beslutningskapasitet hos personen, dette med informert samtykke. Det mange mennesker involvert, så det kan være vanskelig å observere. Mange blir underbehandlet, men mange får også veldig mange typer medisiner. Psykotropisk medisin handler om dette med behandling av psykoser, depresjon og demens, for eksempel. Og rådet i denne artikkelen at man må starte med små doser, og så man følger systematisk med på effekt og bivirkninger. Og det en norsk vernepleier som heter Fredheim, som har skrevet sin doktorgrad om dette med fastlegenes arbeid med personer med utviklingshemming, og som taler veldig for at samme person i bofellesskapet, eller som jobber i en persons leilighet, bør forsøke å ha denne kontakten med fastlegen, og nettopp bidra til å fortelle hvordan det står til på en systematisk måte. Og nå har vi hørt at personer med Williams syndrom ikke alltid selv forteller hele sannheten, og da må noen andre bidra til å gjøre det. Det ingen som ønsker hverken undermedisinering eller overmedisinering. Bruke individuell plan også for voksne. Det ikke et redskap bare for barn. Det et redskap også for voksne. Og gjerne sammen med denne utmerkede kartleggingssystemet tidlig tegn som aldring og helse også har utviklet. Og det for å kunne, ikke sant, finne ut av på et tidspunkt hva baseline, hvordan ser det ut nå, og hvordan blir endringene, for her må man følge systematisk med på det. Og det et godt verktøy for å tenke systematisk og arbeide systematisk med endring.
Opptatthet av siste del av livet og palliativ omsorg og tap og sorg over familie og venner, det vil jo følge med aldringen hos personer med utviklingshemming. Det blir mer sorg etter hvert. Og så kommer velferdsteknologien for fullt. Den er det mye bra med. Og det er ikke bare overvåkningsteknologi, men den må jo brukes på en vettug måte, den også. Det er mye som tyder på at den kan være til god hjelp for personer med utviklingshemming som blir eldre. Og så er det en sterk oppfordring om å benytte seg av voksenhabiliteringstjenesten fra oss. Og så er det en litt tips på slutten her, og det ligger en lenke der som dere kan klikke på. Aldring og helse har gjort veldig mye konkret på de 20 årene de har virket. De har laget et flott system for helsesjekk knyttet til utviklingshemming. Egne punkter om kartlegging som man kan benytte seg av. De har utviklet Mitt sykehuspass, egen brosjyre om beinhelse, egen brosjyre om kreft, som det går an å gå inn på når du kommer inn på nettsiden. Jeg hadde tenkt jeg skulle se på det her, men det rekker vi ikke. Men det kan dere gjøre når dere kommer inn. Og der er det menyer på siden hvor en kommer til også her flere typer og varianter av kartleggingsverktøy. Kanskje kjenner dere til alt, men skulle dere ikke det, så kan dere se på det. Og hvis dere kjenner til det, men ikke bruker det, så kan dere tenke på en gang til om dere kanskje skulle få i gang en systematisk bruk. Så er det kommet et nytt oppdatert kapittel om utviklingshemming i Aldring og helses bok om demens. Det kan det være verdt å ta en titt på. Det er reklamen for aldring og helse. Så er det reklame for SOR, som har laget også en ny kartleggingsbank. Den ble presentert for et halvt års tid siden. Og der finnes også veldig mange muligheter og hjelp til systematisk kartlegging av endring knyttet til de områdene som står på høyre siden her, for eksempel aldring og demens nederst, men også på mange andre områder. Det er flere punkter under det nederste som heter etter kartlegging, men det var det ikke plass til på det bildet. De har også e-læring om demens hos personer med utviklingshemming. Så dette med kartlegging, jeg tror at det må brukes mye mer. Og de sa på det da det ble presentert at de tar imot også gode ideer. Hvis dere har prøvd ut og finner ut at dette var bra, så vil de sikkert gjerne høre det. Men har dere forslag til forbedringer, så vil de sikkert gjerne høre det også. Men jeg tror vi trenger systematikk mye mer enn tilfeldige observasjoner. Og særlig dere som er mange som jobber rundt samme bruker, tror jeg det blir veldig viktig. Så har Aldring og helse utviklet en helt ny læring om personer med utviklingshemming, både yngre og voksne og eldre, som heter Mitt livs ABC. Det er en stor satsing som skal ut til kommunene, eller er i ferd med å komme ut til kommunene. Den kan dere også lese litt mer om. Så jeg har lyst til å nevne til slutt sjeldne pårørende. Vi har hatt en av dem her i dag. You need to have a fighting mother, er det noe som heter. Og de har hatt en rolle gjennom livsløpet som er annerledes enn de som blir pårørende til sine på gamle dager. Noen vil kanskje oppleve en samtidig aldring, der hvor det er tidlig aldring hos barnet. Og så er det dette med, knyttet til noen diagnoser, ikke Williams-syndrom, men for eksempel fragilt X, at det å være bærer av genetisk sykdom kan også faktisk føre til sykdom hos deg selv. Og det bør de som arbeider rundt bør kjenne til det. For det er utfordrende for foreldre selv å bli syke som bærer. Et bilde igjen, og det er et bilde på hvor vi skal befinne oss hen. Til venstre, ikke for mye omsorg. Nok omsorg, men ikke for mye. Heller ikke Supermann til høyre der. Men kanskje et sted i midten, denne opplevelsen av mestring, opplevelsen av å få til noe, og gjerne i et fellesskap med andre som det bildet nedenfor der viser. Å stå i dette fellesskapet, stå på det fellesskapet og løfte seg, skal det illustrere. Og jeg tror det er mulig, jeg tror det er uanede muligheter i vårt land, og det gjenstår bare å bruke dem. Takk for meg.